Velkommen, Gro. Tusen takk. Gro, var du like vanskelig å sjekke opp når du var ung? Jeg begynte å se på hvor lenge siden det jeg sendte deg melding første gangen, og det var 14. mai i fjor. I fjor? Ja, så det har altså tatt halvannet år nesten for å få deg hit, men med jevne mellomrom så har jeg hele tiden hatt noen som prater om barnevern og sånt, og jeg tenkte, åh, Gro, jeg må ha tak i Gro, hun må komme hit og prate. Så endelig du sa nå, for du har vært litt dårlig, du har hatt litt dårlig samvittighet, sa du? Jeg har jo det da, ja, for jeg har et par ganger så har jeg lovet å ringe tilbake, så har jeg ikke gjort det. Ja, så endelig, ja. Men du vet, jeg er vant til at damer, når man prøver seg sånn på damer, så tar det litt tid før man får ja, det, så ja, det er jeg vant til. Skal være litt, gjøre seg litt kostbar. Ja, ja. Men du, Gro, du har hatt en interessant sånn jobb. Du har vært dommer i EMD, du? Jeg har vært dommer i, eller jeg har vært medlem, teknisk så har jeg vært medlem av Menneskerettighetskommisjonen, som da, så det het ikke dommer. Nei. Men det, i praksis så var det en dommerjobb. Ja. Så jeg satt der i Menneskerettighetskommisjonen i Strasbourg, og vi, det vi gjorde var å avsi dom mot, i menneskerettighetssaker. Ja, mot som folk som hadde liksom gått videre, de søker. Hvordan er prosessen der her foregår? Ja, altså du må, altså menneskerettighetene handler jo om forholdet mellom staten og borgeren. Ja. Ikke sant? Deg og Norge, norske myndigheter. Og når man har en menneskerettighetssak, det er jo når man opp, eller mener man at man kanskje har det, så er det jo de folk som da føler at de er blitt tråkket på en eller annen måte av myndigheter, altså dårlig behandlet av sin stat. Og da kan de gå til Strasbourg og klage inn sin egen myndighetene i sitt eget land. Og det du da må gjøre er, du må først uttømme alle rettsmidler i hjemme, så helt man går helt opp til høyesterett, og så kan du da sende en klage til menneskerettighetsdomstolen. Og nå, altså nå er jo systemet endret. Den gangen så var det to, var det først en kommisjon som behandlet i første instans, og så var det en domstol som fattet en endelig dom. Men nå er dette slått sammen, så nå er det bare ett organ, nå er det bare én domstol. Så kommisjonen ble borte. Ja. Er det en god ting eller en dårlig ting? Ja, nei, det er sikkert nødvendig og effektivt for å effektivisere. Det som er problemet med en sånn instans som det der, som skal behandle saker fra hele, fra hele Europa, og som er blitt veldig stort etter hvert, så er det jo saksmengden. Er det hele EU eller hele Europa? Europarådet. Ja. Og Europarådet startet jo da jeg var der med 20, vi var vel 21 land, så vi var da ett i den kommisjonen og i domstolen, så var det en dommer fra hvert av de 21 land. Ja. Nå er det omtrent dobbelt så mange, for Europarådet er stadig utvidet, blitt, altså fått et større antall medlemmer, og nå er det jo mange av de østeuropeiske landene er også med. Men det er fremdeles bare en dommer fra hvert land? Ja. Men det er 40 nå? Det er over 40. Over 40, ja. Så det er et svært apparat, og det er klart det er fra noen av disse landene, Tyrkia for eksempel, og Russland, har det jo kommet en strøm av klager. Det er masse problemer, og mange folk som er misfornøyde med det måten staten har behandlet dem på. Da. Ja, så Tyrkia er med der altså? Tyrkia er med. De var med da jeg var der også. Ja. De har vært med hele tiden. Men allikevel så klarer Norge å bli en av de landene som er blir flest ganger dømt, eller? Nei. Nei, det er ikke så ille. Nei, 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 nei. Norge har ikke, vi har ikke noe særlig trening i å bli dømt. Nei. Sånn at vi har, innimellom så har vi blitt dømt i spesielle saker. Men det som er spesielt nå er jo at vi er dømt i et stort antall barnevernssaker. Det er vel i hvert fall 15, tror jeg. Cirka 15 saker hvor Norge er dømt. Det er mye. Og det er utrolig mye og veldig spesielt innenfor et spesielt område. Det er veldig sjelden at land blir dømt for
Altså innenfor ett felt. Samme område hele tiden? Ja. Og ikke tar det ad notam, sånn ja. Etter? Ja, det er vel der ligger jo et stort mysterium, ja. og en stor tragedie, og noe veldig kritikkverdig, som man kan virkelig lure på hva som foregår hos på myndighetsnivå i Norge. Mm. Fordi at når land blir dømt, altså land som vårt da, sånne tidligere demokratier hvor ting er stort sett på stell, og vi har gode domstoler, så vil normalt en dom eller to på innenfor et område føre til at man tar affære, rydder opp. En sjekker hva er det, altså tar en analyse av hva er det som har gått galt, hva er det med systemet som har gjort at disse sakene er kommet opp, og at vi er blitt dømt. Og så hva må vi gjøre for å hindre at dette skal fortsette? Det burde være naturlig, ja. Det er det vanlige. Det er det vanlige. Og det har Norge gjort i andre saker. Ja. Vi har gjort om, endret prosedyreregler i Høyesterett. Vi har endret sikringsordningen. Ja, det forvaringssikringsordningen. Ja, i sin tid. Mm. Og det er også andre ting vi har... Varetektsfengsling ble vel også innklaget til forbudsgreiene mot folk som sitter uskyldig, eller som sitter før. For det var vel en del klager på, for det satt jo folk her i opp til over et år på brev- og besøksforbud uten å bli dømt. Ja, det er isolert. Jeg tør ikke å si om vi har fått dommer mot oss på det området, fordi at altså hele... Det har i hvert fall blitt forandret nå. Ja, det er blitt... Vi har fått kritikk fra sånne kontrollkomiteer som har vært på inspeksjon, og de har kritisert Norge for bruk av varetekt. Mm. Jeg er ikke helt sikker på hvor mange dommer vi har fått mot oss, men på det området. Det har i hvert fall blitt forandret nå. Det er ingen som sitter isolert på den måten i over et år. Det har blitt bedret. Ja, det har blitt veldig bedret. Mye bedre. Og det å klage til menneskerettighetsorganer internasjonalt, det kan hjelpe, men for noen men i noen tilfeller så går det veldig tregt. Da. Mm. Men du, hva er det slags krefter som har satt i gang barnevernet som gjør at de ikke kan kritisere sånn som det der? Ja, altså det er... Godt spørsmål. Bare prat, jeg skal bare fram. Det er virkelig vanskelig å si hva... Nå må jeg stoppe litt. Ja. Sånn. Da er du tilbake. Ja, da er du tilbake. Ja, for det, og når begynte... Når var det norske barnevernet egentlig begynte å bli sånn... Hvordan har det utviklet seg? Hva slags krefter er det egentlig som står bak, siden det er så vanskelig å få forandret noe på? Altså, det er ikke noe enkle svar på dette her. Altså, barnevernet har jo alltid hatt... Det er en utfordring. Det er en veldig vanskelig oppgave å blande seg inn i folks familieliv og ta vare på barn. Og det er en del barn som virkelig trenger hjelp, ikke og de får, som ikke får det. Mm. Sånn at man har... Det er veldig vanskelig å... Det er vanskelig jobb, det er vanskelig å være barnevern, og så er det jo et eller annet som nå har, og så har det skjedd en utvikling altså på forskjellige måter, og det er en lang historie, og jeg tror det er mange forklaringer, men enkelt sagt så tror jeg at hele barnevern, noe av problemet med det barnevernssystemet er at man har overlatt systemet til seg selv. Det har vært for dårlig innsikt, for dårlige kontrollordninger og for dårlig korrigering av dårlig praksis. Mm. Sånn at for meg så er det enkle svaret på hva som er hovedproblemet, det er makt. Mm. Og det er jo når du gir makt til å bestemme over menneskers liv, sånn som barnevernet har, så må man da passe, så må man være klar over at det, sånn makt kan bli misbrukt og kan brukes feil, og man må passe på, og sånne situasjoner vil jo ha mange konsekvenser. Mm. Det er alvorlig, ikke sant? Hvis du gjør feil og griper feil inn i familielivet til mennesker. Og
gjør og tar grep som ikke er bra være, for unge. Kan det være opplæring av dem som er litt mangelfull, eller hva er det? Ja. For det er jo litt forskjellig praksis på de forskjellige barnevernskontorene også. Altså, jeg tror det er masse grunner til at det er gått feil, men det er på en eller annen måte så har dette utviklet seg til å bli noe annet enn det det egentlig var ment å skulle være. Mm. Opprinnelig så ble barnevernet ble jo laget og etablert for at myndighetene skulle for å hjelpe foreldre til å ta seg bedre av ungene sine. Ikke sant? Som et hjelpesystem. Kjempegod idé, ikke sant? Og, og så vil man jo da i denne virksomheten med å hjelpe, så vil man av og til oppdage at her er det ikke hjelping som trengs. Her må dette barnet ut av den situasjonen. Her er det så dårlig forhold. Mm. Det kan være vold, det kan være rus. Mm. Og så videre, så her må det gripes inn. Og det må man gjøre, men det er unntaksvis. Hovedoppgaven har vært å hjelpe foreldre til å ta seg bedre av barna sine, og gi dem støtte og avlastning. Mm. Og så har dette på en eller annen måte utviklet seg, eller fått lov å utvikle seg, av sikkert mange forskjellige grunner, blitt et system hvor man da, i stedet for å hjelpe foreldre, opptrer som en slags sånn offentlig kontrollør, foreldrekontrollører, hvor man da går inn og ser om du har den riktige blikkontakten, om du håndterer barnet riktig, om du gjør riktige ting. Og så har man da fått disse sakkyndige ved sin side, som skal gå inn og sjekke om foreldrene er egnet eller ikke. Men dette er en veldig kunstig situasjon, for jeg har jo pratet med flere folk, så da kommer det altså en kontrollør fra barnevernet hjem til deg, og sitter med penn og papir og noterer og ser hvordan du oppfører deg med barnet. Men det er jo en veldig kunstig situasjon å ha en som sitter og observerer deg når du er sammen med barnet ditt. Da. Det kan jo ikke bli noe naturlig. Det blir jo ikke naturlig, det. Det er helt forferdelig. Ikke sant? Det er helt skrekkelig. Ikke sant? Og med den frykten da, samtidig med at du kanskje mister barnet ditt og alt mulig. For vi har jo alle hørt disse historiene nå. Nå er jo mange klar over det, så det er mange som er veldig mange som er redde. Ja, folk er redde, og de sier altså små bygder rundt omkring i utkanten Norge, så tør ikke unge mødre gå til lege og fortelle om problemer med ungen sin. Nei. Fordi at de er redde for at dette skal bli, at det skal ende med en bekymringsmelding og en kontroll og en undersøkelsesak i barnevernet. Mm. Og i verste fall at de kan risikere å miste barnet. Mm. Sånn at der, i stedet for å være et sånt hjelpesystem som du kan stole på, som kommer og hjelper deg når du trenger det. Mm. Så er dette blitt et slags sånn skremsel, altså skrekksystem, hvor man, som man er redd for. Mm. Altså, du tør ikke å melde fra noe, for du er redd for at de skal komme og gjøre noe galt. Mm. Og det er jo barn rundt i landet som er oppe om natten for å sjekke at dører og vinduer er lukket, så ikke barnevernet skal komme og hente dem. Oi. Ikke sant? Sånn at det er... Altså, dette systemet er nå kommet så, det er forbundet med så mange problemer, og det som er det tragiske er jo at i Norge så har man på en eller annen måte bestemt at dette er så noenlunde bra med noen unntak, og all kritikk og alle dårlige erfaringer, de avvises og bortvises, og i stedet for å bruke dårlig erfaring til å forbedre seg, til å undersøke, til å skjerpe systemet, til kvalitetssikring. Så går de bare i forsvar. Så går de i forsvar. Mm. Og det er helt spesielt at dette systemet har da i sitt språk ikke ordet feil. Og du vet jo at alle lærere har feil. Jeg vet ikke de som lager podcast, om de gjør feil, det vet jeg ikke. Alle gjør feil. Dere også. Ja. Alle gjør feil. Hele tiden? Alle gjør feil. Og altså, de som flyr gjør feil, de som er i Nordsjøen gjør feil, de som kjører tog gjør feil, og veitrafikk, biler, busser, alle gjør feil. Og nå er det veivesenet, ikke sant, som bygger vei. Mm. Og det er klart, de driver nå og undersøker og finner ut om det raset er... ikke sant? Hva kan vi lære av dette? Hva har skjedd? Mm. Setter inn uavhengig gransking,
Så, men hvis du går til barnevernet og sier at her er det et eller annet som er feil, er det noe som er galt, så sier de at vi gjør bare det som er barns beste. Vi har ikke, de har altså ikke, de har ikke feil i sitt språk. Og hvis du leser, du kan lese barnevernsdokumenter, tusener på tusener sider, og ord feil finnes ikke. Men du, Gro, når kom du egentlig og ble klar over at barnevernet var et problem egentlig? Fordi med en gang du stiller deg litt på den siden, så er det vel mange folk som kontakter deg også, som vil ha hjelp og sånn, så du blir mer og mer, mer og mer klar over det problemet. Nei, altså jeg kom jo borti dette i Strasbourg. Ja. Fordi at jeg satt, og da jeg drev med saker, jobbet med saker og klager, så kom det et stort antall svenske klager mot det svenske barnevernet. Det kom først da? Det kom til Strasbourg, for dette var på slutten av 80-tallet. Ja. For da var det noen advokater som hadde sett seg lei på det svenske systemet, hvor de foregikk mye gærent. Mm. Så da ble det sendt inn saker, og jeg var med på å dømme Sverige ganske mange saker. Så svenskene var først ute med dette barnevernet omtrent? Nei, altså alle land har barnevern, og alle land har barnevern som gjør feil. Mm. Men problemet er ikke så voldsomt og stort, ikke sant? Man prøver, og det går ut over noen. Det er ikke mulig å ha et sånt system uten at man opptrer urettferdig og overser barn eller behandler barn dårlig. Det tror jeg ikke. Nei. Så alle land har jo dette, men dette som man har drevet med i Skandinavia er en slags idé om at samfunnet, ikke sant, skal ta seg av barn som har det dårlig. Så altså, vi henter ut barn i stedet for å ha som hovedregel at vi skal prøve å hjelpe og samarbeide og støtte opp om familier, og inntil liksom det viser seg at det ikke går, så har man altså, i våre land så har vi jo, vi er jo glad i staten, så har vi den ideen om at vi kan hente dem ut, og så kan vi putte dem et annet sted, så blir det bedre, så blir det bra, hos noen koselige folk på en gård i Gudbrandsdalen, ikke sant, så har de det fint med kuer og... Og i Sverige så gikk de veldig langt i dette med å la tanken om at samfunnet kan ta vare på barn, og at det er bedre for barna enn at de blir boende hos dårlige foreldre. Mm. Så de flyttet, et stort antall barn i Sverige ble flyttet ut, og det ble ikke, og det førte til mye kritikk og klager. Og flyttet så, ut i institusjoner eller til fosterforeldre? Ja, til forskjellige. Forskjellige, ja. Ja, det er vel mest foster. De prøver vel å finne fosterhjem til de fleste. Mm. Men så har man ikke nok, og av og til så flytter de dem ut til venteliste, ikke sant? Mm. Og det er jo egentlig ganske fælt. Mm. Hvis du flytter barn ut og setter dem på en venteliste, ingen vil ha deg, ikke sant? Du får ikke bo hos mor og far, og du skal... Ingen vil ha deg. Nei. Så du skal stå på venteliste. Men i hvert fall tilbake til dette med Sverige, så ble Sverige dømt i mange saker. Og så kom... Så jeg lærte jo da... Og vi utviklet da også en sånn rettspraksis i Strasbourg om noen prinsipper for hvordan man skulle håndheve menneskerettighetene i barnevernssaker. Mm. Og så kom det også en norsk sak... På 90-tallet, Adele Johansen, som jeg var med på, og hvor Norge ble dømt på brudd på artikkel 8. Er det vanlig at den dommeren som kommer fra det landet som saken kommer opp med, er med og dømmer i den saken? Ja, det er en del av systemet. Ja. I konvensjonen så står det at det skal. En dommer fra det landet. Ja. Mm, det gjelder. Det er jo for å hindre veldig sånn unødvendige misforståelser omkring rettssystemet. Ja, ja. Mm. Så, men når du er dommer i Strasbourg, så er ikke oppgaven din å forsvare landet ditt. Nei. Landet ditt. Mm. Du skal være en nøytral dommer da, så godt som mulig i... og dømmer alle land likt. Men du kan jo bare spørre litt, hva slags jobber og sånn hadde du før du ble dommer i EMD? Hvordan kom du utdannet som menneskerettslig? Nei.
Så du er ikke utdannet deg som menneskerettighetsadvokat? Nei, jeg jobbet som advokat på Nesodden med fri rettshjelp, og så jobbet jeg med forbrukersaker. Jeg var leder av Forbrukerrådet. Ja. Så var jeg en del var jeg litt i politikk, og så var jeg drev med litt forskjellige ting. Ja. Så fikk jeg trillinger, så jeg fikk jeg kom ikke inn i noe sånn vanlig juridisk løp, da karriereløp. Jeg måtte ta det litt rolig. Så jeg jobbet sånn på deltid. Ja. Og det var litt tilfeldig egentlig at jeg da ble spurt om å reise til Strasbourg og jobbe med menneskerettigheter. Mm-hmm. Og jeg hadde ikke lært noe om menneskerettigheter, visste ikke noe om egentlig hva den kommisjonen gjorde, annet enn at dette var veldig viktig og høytidelig og interessant. Men jeg, på det tidspunkt så var jeg litt åpen for noen nye utfordringer, så jeg sa ja. Ja. Og dro til Strasbourg. Og det de lette etter da, jeg ble jo plukket ut, for det var dame, ikke sant? De skulle ha en dame. Ja. Eller en kvinne. Ja. Så jeg var den eneste kvinnen som var i den kommisjonen da jeg begynte. Okay. For det var da et... Det var norske stortingspolitikere som plukket ut nye medlemmer, norsk medlem til kommisjonen og domstolen, og de hadde bestemt seg for at de ville prøve å finne en kvinne. Da. Mm. Så de lette, og så fant de meg til slutt. Ja, men det så du på som en ære, ikke sant? Å bli tatt, jeg gjorde jo det. Ja, jeg gjorde det. Ja. Og det var utrolig spennende. Så... Mm. Men tilbake til barnevernet som vi snakket om, så ble jo jeg en slags ekspert på menneskerettighetsjussen i barnevernssaker. Ja. Sånn at, og det som jeg da, så jeg var med på disse sakene, jeg var på den norske saken, og det var jo andre saker fra andre land. Mm. Så, og jeg, det jeg gjorde når jeg var i Norge, og jeg var jo ikke, det var jo å, jeg holdt foredrag, jeg underviste, advokater, barnevernsansatte om hvordan menneskerettighetene skulle forstås i konkrete barnevernssaker. Så du var der nede, så dro du hjem litt og hadde sånne kurs her? Nei, jeg var jo frem og tilbake. Du var frem og du bodde ikke der? Deltid. Der. Mm. Så ved siden av at jeg var i den kommisjonen, så brukte jeg tid i Norge til å undervise. Mm. Både her og der, om disse menneskerettighetene, fordi at de var jo ikke så godt kjent i Norge, hvordan praksis i Strasbourg, hvordan menneskerettighetene forstås i konkrete saker, og hvordan man skal tenke riktig for ikke å bryte menneskerettighetene når man er barnevern. Så du utdannet på, eller du hadde kurs for kanskje regjeringsadvokater og vanlige advokater og barnevern og alt sånt, eller? Ja, det var litt forskjellig. Ikke akkurat regjeringsadvokat, men de kunne jo litt, eller mer enn de fleste. Men for barnevernsansatte. Ja, men det hjalp ikke det. Og for advokater som jobbet med barnevernssaker, ja. Jo. Også for andre deler av velferdssektoren. Da. Men jeg holdt... Og jeg husker jo på en av disse undervisningssituasjonene, det var et stort antall ansatte i barnevernet som var der, og så fikk vi... Jeg sa noe, og så hadde vi noen diskusjon. Mm. Og da var det en norsk barnevernsleder, som reiste opp, og så sa hun at vi snakket om respekt, betydningen av å respektere folk, selv om de ikke takler livet sitt helt sånn som man kanskje kunne ønske, så har de alle menneskers rett til respekt for den de er. Og hun reiste opp og sa at jeg sier til mine medarbeidere, sa denne barnevernslederen, at de skal behandle selv den dårligste mor som et hvilket som helst oljeselskap. Ja. Og det er egentlig... Og oljeselskaper behandler man jo med respekt, ikke sant? Ikke sant? Ja, så det var jo fint sagt. Ja, veldig fint sagt. Og det, hvis det kunne liksom spredt seg, så hadde mye vært vunnet. Så hvis folk opplevde at de i møte med dette systemet faktisk ble
respektert som mennesker, og som og lyttet til og samarbeidet med så som liksom som ja, som mennesker. Mm. Ja, det skjønner. Som individer som selv om man da ikke takler, kanskje ikke tar seg barna sine godt nok, kanskje ikke takler livet sitt godt nok, kanskje drikker for mye, kanskje gjør feil, ikke sant? Og har det vanskelig, så har man altså krav på respekt og bli behandlet anstendig. Mm. Og det er jo det viktigste budskapet fra menneskerettighetene egentlig. Mm. Men disse barna har vel også menneskerettigheter, eller? Og så har du barna. Mm. Barna har også. De er jo mennesker. Barn er mennesker. Ja. Ja. Og det er jo blitt en slags myte, som jeg, og den, om den er plantet, eller om hva den kommer, hvor det kommer fra, vet jeg ikke. Men det sies veldig ofte at Strasbourg og domstolen ivaretar interessene til foreldrene, mens norsk barnevern tar mest hensyn til barna. Okay. Det er en av begrunnelsene for at man ikke tar disse sakene så veldig høytidelig. Altså tar at man ikke blir så bekymret over å bli dømt. Okay. Mm. Det, man sier da at dette er foreldrene, ikke sant? Og vi har et norsk barnevern som i mye større grad enn Strasbourg tar barnas parti. For det er jo foreldrene som går til Strasbourg, ikke men, sant? Det er ikke barnet. Barnet. Jeg skjønner, altså det er derfor, ikke sant? Derfor, barnet kan ikke gå til Strasbourg. Nei, det er vanskelig. Men samtidig, når jeg har jobbet med dette her, og sett på haugevis av saker som har gått galt, og som er dårlig håndtert, så er det jo barna det alltid går, nesten alltid går mest utover. Mhm. Det går veldig, veldig ofte ut av barna. Mm. Fordi at man har fått nå et system hvor altså det er mange problemer. Det ene problemet er jo at noen barn som burde fått hjelp, ikke får det. Mm. Det er et problem. Og så har du et problem som antagelig er mye enda større. Det er at familier og barn som barn flyttes ut av familier som aldri burde vært flyttet ut. De skulle fått hjelp hjemme i sin egen familie. Mm. Sånn at de... Og ja, hva skal jeg si? Hva var det jeg skulle si nå? Nå husker jeg ikke hva jeg skulle si. Nei, men, og det de har blitt dømt for Norge mest mulig, det er den tilbakeførings... At de ikke får barna tilbake igjen, eller er det sånn? Ja, det er de sakene som de har blitt dømt for, men i veldig mange av de sakene hvor foreldrene slåss med for å få barna tilbake, så skulle jo barna aldri blitt flyttet i... I utgangspunktet, nei. I utgangspunktet. Nei. Sånn at det som... Den store, store svakheten... I behandlingen av barnevernssaker, sånn som jeg ser det, er jo at man har for dårlig kvalitetssikring av første fase av sakene. Mm. Man er for raskt å gripe inn, eller man griper inn feil, eller man gjør feil, og så går det prestisje, og så vil man da ikke snu og ikke gjøre om på de beslutninger som er tatt. Da gjør man altså, streves det veldig med å prøve å begrunne hvorfor det var riktig å gjøre det man gjorde. Så det er, men det er altså så mange problemer og så mange svakheter og så mye som må rettes opp. Så det er nesten umulig å vite hvor du skal begynne. Men den store tragedien er at det finnes jo ikke noe sted hvor det er en dialog rundt dette, hvor man snakker sammen. Nei. Altså, hvis du har, dette er vanskelig, barnevernet er kommet galt av sted, og hvis man skal videre, finne ut av hvordan man skal komme videre med dette, så må jo folk møtes og snakke sammen. Mm. Myndighetene må snakke med noen som er kritikere, man må høre på, man må diskutere, hva er det som er galt, hva er det som fungerer bra, hva er det som fungerer dårlig, hvordan skal vi rette på det som er dårlig, og få mer av det som er bra, hva er det som er problemene. Og i dag så er det ingen steder, en sånn ordentlig, de
diskusjon, dialog, samtale rundt disse problemene. Nei. Ingen steder. De snakkes ikke, fordi at myndigheten har da satt opp en slags sånn svær mur rundt seg selv, sånn at alle som piper litt, hallo, her er noe som er feil, ja. Hallo, hallo, de blir da ikke hørt på, de blir skjøvet ut, og ofte beskyldt for å være barnevernshater eller barnevernsmotstander. Eller, ja, for det, følelsene er veldig sterke på begge sider, ikke sant, i den saken der. Og når du ikke blir hørt, hvis de kommer og henter ungene dine på en måte som du opplever urettferdig, og du blir, og man ikke får, du blir krenket, ikke sant, så blir jo folk naturligvis sinte. Klart du blir. Og da bruker du sterke ord, så sier myndigheten at når folk bruker så sterke ord, så kan vi ikke snakke med dem. Nei. Og det går ikke an, ikke sant? Det går ikke an, faktisk. Men de har jo satt ned noen kommisjoner og sånn for å ordne opp på dette her, men det er ikke riktig folka som sitter i den kommisjonen? Altså, det oppnevnes komiteer, men det er, av mange grunner, så viser det seg at det kommer ikke noe ut av det. Nei. Så laver man litt endringer i histen, og litt endringer i pisten, ja. og litt endringer, men det som mangler er jo en grunnleggende analyse av hvorfor det går galt, for eksempel med disse 14 menneskerettighetssakene, hva er det som er gått galt i disse sakene? Mm. Og menneskerettigheter, de skal jo beskytte mot maktmisbruk. Ikke sant. Og her er det makt som er misbrukt, og hva er det som har skjedd? Hva er det i disse sakene? Hva er det som har gjort at, og en ordentlig analyse, ikke bare at det handler om tilbakeføring, men man må jo se på grunnen til at folk slåss for å få tilbake ungene sine, fordi de føler at det var urettferdig, og det var feil å ta dem, ikke sant? Hente dem ut, de skulle få lov til å være hjemme. De skulle fått en annen type hjelp. Men du, hva slags... Det kan jo ikke være ressurssvake personer som har gått gjennom alle retts... både lagmannsrett, høyesterett, altså dette koster jo penger å komme gjennom dette, gå til sak mot staten, og så helt til Strasbourg. Dette her er jo... Det er jo tydelig at disse... personene, eller disse foreldrene har jo hatt, de er jo ressurssterke personer som har klart å komme gjennom det, ikke sant? Ja, det har slåss for, ikke og det har fått støtte og hjelp, og det er, men altså det jeg ser er jo at disse sakene, disse dommene er jo bare toppen av et isfjell. Ikke sant? Og jeg har altså, fordi at jeg kan den menneskerettighetsjussen og har jobbet med den, med disse sakene, de svenske sakene, andre saker i Strasbourg, så jeg vet hvordan grensene som menneskerettighetene trekker, altså hvordan den jussen er da, som praktiseres rettspraksis i Strasbourg, så har jeg da offentlig i det norske samfunnet, antagelig sikkert i 30 år kanskje, ja, varslet om at det skjer menneskerettighetsbrudd i Norge i barnevernet på mange forskjellige måter, mange forskjellige steder. Men det er da å snakket i veggen. Det er som har snakket i veggen i 30 år, da. Ja, tror jeg. Nå er det, hva er vi her nå, 22? Hvis du trekker opp 30, hvor mye er det? Det er 92, da. Siden 92. Ja, det har jeg nok. Ja, si 25, da. Ja. Ja, og jeg har sittet og lest. Og det har bare blitt verre? Og det blir verre og verre. Og jeg er, ikke sant, normalt så ville jo du bli invitert inn til myndighetene for å komme og snakke, diskutere, hva gjør vi? Men jeg er jo da blitt en sånn fiende av systemet, ikke sant? Så har du blitt det? Jeg blir vel det. Jeg blir jo sett på som en jeg vet ikke hva jeg blir sett på som. Jeg blir sett på som barnevernsmotstander. Ja. Gjør det. Men jeg hører jo nå at du er jo ikke akkurat barnevernsmotstander, men altså, du vil ha en forandring på det, og du sier jo det selv at det er jo barn som ikke får hjelp, som trenger hjelp også. Og det, men poenget er at man må jo, når du har et sånt system, med den type makt, med de alvorlige, dramatiske konsekvensene, og med alle de sakene som nå kommer opp, med unger som tenner på institusjoner, drap, altså, og selvmord og drap. Og masse selvmord. Ja. Og hvor dårlig det går med mange av disse barnevernsbarna. Mm.
Så er det jo helt, det er virkelig en tragedie. Jeg tror det er det største norske problemet for øyeblikket. Ja, jeg er helt enig. At det er det mest alvorlige i det norske samfunnet, er den måten mennesker og familier blir altså, smadret, vil jeg si, av i mange barnevernssaker. Og myndighetenes mangel på lydhørighet og åpenhet i forhold til å diskutere dette som et problem. Mm. Og disse barna, de blir bare revet bort fra foreldrene, og de får aldri, og de blir på en måte alienated fra foreldrene sine helt, og de prater, får bare høre dårlig om dem, og får aldri ha kontakt med dem mer. Og jeg har hatt en opplevelse her nå, og prøvd å forstå, jeg har ikke skjønt hvor stor påvirkning, hvem faren min er, liksom for å forstå hvem jeg er selv, så trenger jeg å forstå hvem mamma og pappa er. Jeg trenger å forstå at de er gode mennesker for å føle meg vel selv. Da. Så når de blir tatt bort fra foreldrene sine, sånn, kan ikke være veldig lett. Sånn at det er en forferdelig skummel ting å gjøre, ikke sant? Og det viser seg i praksis at mange av disse mange barn som blir hentet med makt hjemmefra, ja. Og politi, masse og politi. Og de blir hentet, de er kjeppjaget av politi. Og ikke sant? De veldig mange, og alt for mange, blir jo da flyttet flere ganger. Altså, de kommer jo da kanskje til fosterforeldre, og hvis de da ikke egentlig har lyst, altså hvis de ikke forstår hvorfor de ikke kan bo hjemme, så vil de jo heller ikke bli de charmerende, snille, søte barna som de fosterforeldrene kunne tenke seg. Nei, klart. Så blir det flytting til, og det er utrolig skummelt. Unger som flyttes, ikke får de skolegang, ikke får de trygghet, ikke får de omsorg, ikke får de familie. Og så er myndighetene nå veldig, veldig opptatt av utenforskap, ikke sant? Altså, de er jo veldig bekymret for alt dette, at ungdom faller utenfor, ikke sant? Mm. Ikke kommer inn i samfunnet på vanlig måte med jobb og så videre. At de havner på uføretrygd. Mm. Og samtidig så har man da dette systemet som faktisk produserer utenforskap. Mm. I veldig mange tilfeller. Det gjør de faktisk. Det er helt overbevist om. Har vi noen tall på hvordan det går med disse barna? Og sånn er det noen undersøkelser? Du må snakke med en annen. Jeg har en som kan tall. Oh, ja. Han kan du snakke med. Ja. jeg klarer ikke. Jeg har reallinjen på skolen i gamle dager, men jeg klarer ikke å tall, kan jeg ikke. Men så det jeg tør ikke å gi deg noe tall, for det er sikkert feil. Men det er alt for mange som faktisk blir berørt av dette her. Mm. Og det er alt for mange problemstillinger som ikke blir grepet fatt i. Og det er nesten å grine av. Ja, for du har vært borte i masse skjebner og masse folk som har tatt kontakt med deg, ikke sant? Jeg får jo henvendelser. Hele tiden, ikke sant? Og jeg kan ikke gjøre noe. Nei. Og så prøver jeg å si fra. Men jeg kan jo fortelle deg liksom hvordan myndighetene da håndterer kritikk. Mm. For det som jeg, på et eller annet tidspunkt, så hadde jeg kontakt med Einar Salvesen, som var psykolog. Mm. Og han jobbet veldig med barnevernet, og vi traff hverandre på en diskusjon, og hadde kontakt, og så var vi enige om at før vi gir opp og prøver å gjøre noe med det barnevernet, så skal vi prøve en ting til. Og så det vi gjorde da var at vi formulerte en bekymringsmelding, og så samlet vi inn støtte til den. Vi er av dypt bekymret for situasjonen i barnevernet. Samlet støtte fra fagpersoner. Ja. Ikke fra foreldre, altså ikke foreldre som har mistet barna sine og som gråter av den grunn, men fagpersoner av advokater, psykologer og så videre, som var opprørt over systemet som de hadde observert fra sidelinjen. Mm. Så vi skrev, og vi fikk vel 150 underskrifter på det. Det burde telle litt. Og så ble vi invitert til statsråden med Aftenposten, og fulgte med på dette, de skrev om det. Mm.
Og så, og der var det et hyggelig møte med Solveig Horne, som var statsråd. Og, vi, og det vi ba om, og som ble lovet, var at vi skulle få en dialog. Mm. Vi ba, vær så still, la oss få en dialog med departementet. Mm. Og vi, dette var om høsten, litt tidlig på høsten. Hvor lenge siden er dette? 6-7 år siden. Ja. Mm. Noe sånt nå. Ja. Så, jo da, vi skulle få dialog, og dette var så fint, vi skulle snakke, for vi har ikke alle svarene, vi har ikke alle løsningene, vi vet ikke, men vi mener at vi må, dette må man samarbeide om og diskutere. Mm. Mm. Det var den gruppen bak bekymringsmeldingen. Så ringte vi og purret litt på den dialogen, og så viste at det som da departementet presenterte som en dialog var et møte 1. desember på en sånn svær konferanse i Oslo, hvor hele barnevernssektoren var til stede og presenterte seg og fortalte alt det bra de gjorde. Mm. Dialogen var, altså jeg fikk ikke si et ord. Nei. Ble ikke invitert til å si et ord. Nei. Og Einar, han tror jeg fikk et lite innlegg. Ellers så var det barnevernet selv som presenterte seg og fortalte om alt det de hadde av forbedringer, og hvor bra det var. Nå skulle de, det var litt problemer, og nå skulle de rette opp dette. Ja. Det er skrekkelig. Og jeg skal fortelle at jeg gikk etter det der. Jeg følte det som en sånn, det var virkelig en hersketeknikk. Ja. Så jeg gikk hjem og grein etterpå. Ja. Etter det der, og jeg var og hentet et barn på skole på kampen. På vei da jeg skulle hjem, og var virkelig, jeg var helt oppgitt, ikke sant? Det er da myndighetenes behandling av noen som prøver å rette opp en alvorlig feil, ikke sant? Prøver å hjelpe dem, ja. Og du blir sett på som en sånn fiende av systemet, ikke sant? Mm. Jeg har jo ingen interesse av dette her. Jeg har jo ikke noe jobb med det, jeg tjener ikke noe penger på det. Altså, jeg orker ikke å se på at mitt land behandler familier og unger på denne måten. Mm. Og jeg mener at jeg har godt grunnlag for å si det, ikke sant? Ja, fordi at jeg har jobbet med dette her i Strasbourg, så er jeg jo en ekspert på jussen. Ja, hvor lenge jobbet du i Strasbourg? Men det jeg også kan si, altså, så fikk jeg, vet du, på den konferansen, så det var ikke noen menneskerettighetsjurist som sto der. Det sto bekymringsmelder, stod det. Og den lappen har jeg enda. Bekymringsmelder. Det var altså så nedverdigende, ja. Og så skrekkelig, og det er liksom tegn på at du blir helt avvist, ikke sant? Du blir angrepet for å være et eller annet annet enn det du er, og blir mistenkeliggjort motivene, og det at jeg faktisk ønsker å hjelpe myndighetene til ikke å bryte menneskerettighetene, det er det ingen, det har de da på en måte sett helt bort fra. Mm. Så det er... Det viser, på en eller annen måte så tror jeg at man har et eller annet sted i Norge, så har vi bestemt, det er et eller annet sted høyt oppe bestemt at barnevern er bra, ikke sant? Vårt barnevern er bra. Ja, for det det virker ikke mulig å ikke engang få en enkel diskusjon om hva som er det største problemet, og hvor forbedringene må komme. Men da begynner vi å lure, liksom, ok, så, men nå hører vi at det er mye penger i dette her også. Veldig mye penger. Ja. Så det er mange folk som tjener penger, og du nevnte et tall her. Ja, det nærmer seg 30 milliarder. Ja, men på hvor lang tid da? På et år. På et år? Ja. Ja. Altså, det er folk som har sittet og regnet ut dette veldig nøye, økonomiske eksperter, som har kommet opp i 5-26 tusen, og så er det da en god del ting som de ikke har tatt med i de beregningene. Ja, men da skjønner vi at dette er jo et godstog som ruller med folk som vil ha penger, det vil aldri stoppe. Og her er det vel, altså, ikke sant? Her er det er vel veldig mange som egentlig lever av disse pengene. Så det er jo... fosterhjem, det er advokater, ja. Det er psykologer, ja. Rådgivere, mm. Det er barnevernsansatte. Og altså, de lever av det alle sammen, ikke sant? De har ingen intensjon. Og det har i hvert fall ikke noe ønske om å forandre noe, eller redusere. Men det som er skummelt er jo at vårt samfunn bruker da, altså i hvert fall minimum 25 milliarder
per år. Og det som er det tragiske er jo at det er ingen kontroll med hvor resultatene er. Nei. Ikke sant? Hva er resultatet av dette her? Ja. Du ser jo da at det er mange unge barn og unge som får det dårlig. Ja. Men liksom, det er ingen systematisk innhenting av erfaringen. Hvor nyttig er den pengebruken, ikke sant? Det burde i hvert fall vært. Det, når de har så mye penger å bruke på det, så kunne de brukt en million eller to på å sjekke opp dette her også. Ja, hvordan liksom, og hvordan går det an? Og har du en liten trafikkulykke, eller en bro som faller sammen, ja, eller, ja, ja. Det er ikke noe bagatell, men altså, så tar man det på alvor, ikke sant? Ja. Og undersøker. Og dette her er mer alvorlig enn det, for nå kommer det fram mange, mange skjebner av barn som tar selvmord, som blir til og med drept på institusjoner. Altså. Så det her er... Det er en tragedie. Det er en norsk tragedie som ikke ser ut, som nesten ikke er mulig å stoppe med barna som de største offrene, vil jeg si. Og det er greit at ikke media tar tak i dette som veldig, men jeg har jo kontakt med en del utlendinger på jobben, blant annet noen rumenere, og de sier de vil ikke ta med barna sine hit engang, så de jobber her alene, drar hjem og sender penger hjem, så de vil ikke ha barna sine her. De tør ikke. Nei. Og det er også folk som jobber i Norge som ikke tør å ha barna sine på offentlig skole. Ja. Som er på fra privatskoler. Går på privatskoler i stedet, ja. Ja, ja. Og det er tydeligvis folk som har penger nok. Det er jo mennesker som jobber da, som har økonomi da, til å kunne betale for en privatskole. Men allikevel så er de redde for barnevernet, ja. Ja, alle er redde for barnevernet. Men det som blir litt spennende nå, det kommer en indisk film. Ja, det stemmer det, det stemmer. Det kommer en indisk film. Ja. En Bollywood-film. Ja, en Bollywood-film, men Bollywood er mye større enn det vi tror, altså. Så, om det norske barnevernet, ikke sant? Om en konkret norsk barnevernssak fra Stavanger. Ja. Ja. Hvor, og det som var problemet der, det var en, så vidt jeg kjenner til saken, så var det et ungt par, som indisk par, som bodde i... Nei, som flyttet til Stavanger for en periode. Hun var hjemme og tok seg barna, for de var små, og han jobbet i noe oljerelatert. Ja, sikkert. Så ble det oppdaget at hun ga barna mat med fingrene, ris med fingrene, sånn som de gjør i India. Ja. Og det var altså en hovedgrunn til at disse barna ble hentet og akutt og tatt og plassert av barnevernet i Stavanger. Så det du sa i bilen nedover, at nordmenn er veldig selvgode og tror at vi vet best på alle områder, selv om de har en kultur med mange milliarder mennesker som gjør noe annet, så vet vi best. Ja, vi er, det er noe rart med oss. Ja, det er noe rart med oss. Vi skal liksom gjøre ting så bra, og vi tar ikke kritikk, ikke sant? Var det det Gro sa, og OL på Lillehammer, om at det er best å være, hva er det hun sa? Eller Per Gynt, jeg vet ikke. Hva er det for noe? Nei, det er veldig rart, altså. Ja, jeg ser det på mange andre områder, altså. Vi reiser til utlandet og tror at utlendingene, de liker oss best, de liker ikke svensker, sitter og sier det. Nei, nordmenn er noen raringer, altså. Vi er noen raringer, men vi er jo snille, og ja, folk ja, er snille, og vi er jo fornuftige og snille. Mm. Og hvorfor vi da ikke kan få has på det der, de dårlige siden av det barnevernssystemet? Ja. Det er et stort mysterium. Ja. Så, fordi det er et skamplett for Norge i utlandet, selv om det ikke står så mye om det i media, så er det veldig mange mennesker som vet om dette her. Og det er jo en internasjonal menneskerettighetsskandale. Ja. Og til og med i Indre Provence så vet de at Norge ikke respekterer menneskerettighetsdomstolen. Ja. Det vet de. Ja, for der er du på ferie, eller? Der har jeg vært på ferie. Jeg kjenner folk som er der. Ja, ja. Ikke sant? Det vet jeg. Så når de begynner å lage en film om dette i Bollywood, så skjønner vi at
At ryktene har gått langt? Det har gått langt, men spørsmålet er jo at de blir også, vi geniforklarer oss selv, ikke sant? Vi er, ja. Så Bollywood skjønner jo ikke hvor flinke vi er til å ta oss av barn. Ja, vi får se når den filmen, det blir spennende når den filmen kommer. Ja. Det kan forandre for noe, for det trykk fra media og filmer og sånne ting, det har stor, stor påvirkningskraft. Og det er det som trengs. Ja, det hjalp altså, ikke med 150 fag stille og rolig, selv om Aftenposten dekket saken, så hjalp det ikke. Nei, det hjalp ikke. Altså, det er et eller annet det forsvinner. Det er et eller annet sterke krefter som vil at det barnevernet skal være sånn. Det er motstand, og det er 1000-kroner spørsmålet. Hva er det som gjør, eller hva er det som skal til for å få vekket opp nok folk i Norge til virkelig å kreve at det blir ryddet opp på en måte som hjelper? Mm. Nå pratet vi også litt i bilen om at nå går vi, altså det er jo folk som kommer i økonomiske problemer også, blir, hvis du ikke har mat til barnet ditt og sånne ting, så det er jo også et problem. Og nå med de strømprisene, energiprisene og renta skal gå opp og matvarer blir dyrere, så er det jo noen som kommer til å slite her. Ja, og det, da må man jo tenke helhetlig i forhold til barnefamilier, fordi at det er jo mange foreldre som ikke takler jobb, liksom oppgaven sin så godt, eller ja, omsorgsoppgaven ja, så godt, fordi at de har for mye økonomiske problemer med ja. Å jobbe ekstra. Ja, da. Mm. Sånn at her, man må jo se ting i sammenheng, så hvis du skal hjelpe familier med å ta seg barn, så er det en viktig ting, en viktig side at de får kanskje økonomisk hjelp. Mm. Bedre økonomiske hjelpeordninger enn det vi har i dag. Ja. For jeg tenkte det, hvis det blir mange nok foreldre som blir rammet av det her, så vil jo alle kjenne en eller annen som har hatt problemer med barnevernet, da vil kanskje motstand bli nok, for det, jeg var jo på en demonstrasjon nede på stort, det var ikke mange. Nei. Ikke nok, det er ikke nok til å det lage... Det hjelper ikke. Nei, det hjelper ikke. Det hjelper ikke om det står 100 stykker der, det er ikke nok. Og det hjelper ikke om det står 1000 heller. Men når vi hører hvor mange penger som ligger i det her, så er det kanskje litt forståelig at det er stor motstand mot å forandre det? Ja. For det er mye penger, altså. Det er veldig mange i Norge som ser seg tjent med at det er sånn som det er. Og også noe av problemet rundt disse diskusjonene er jo at folk som har... For eksempel har et fosterbarn, da. Mm. De har et godt forhold til barnevernet, mm. og da går de inn, og hvis man får kritikk, så går de inn og synes det blir urettferdig. Mm. Men dette er jo svært system, og det er veldig mye som er bra, men det betyr jo ikke at systemet er bra som sådan. Så det er jo systemet som er feil, og det at man da har en god erfaring betyr ikke at man har noe ansvar for å forsvare systemet. Nei. Jeg vet ikke om du skjønner hva jeg mener. Altså, så veldig mye, så det er så mye rare diskusjoner. Mm. For man diskuterer forbi hverandre. Hvis du har en god erfaring med barnevernet, og jeg har en dårlig, så kan ikke vi sitte og diskutere for og imot barnevernet. Nei. Men det som er feil er, altså, det er jo systemet kan ikke være sånn som det er. Man må gå inn og se på hvordan det fungerer systemet. Mm. Og det som må gjøres først og fremst, og som ingen vil høre om, og heller ikke veldig, altså mange som er kritiske til barnevernet, de vil heller ikke snakke om dette, men det er den makten som barnevernsansatte har, barnevernslederen har, til å bestemme hva som er bra eller ikke for barn. Mm. Hvordan barn har det. De har rett og plikt til å bestemme, og de har rett og plikt til å handle. Mm. Og når et barn hentes akutt, så er det tilstrekkelig at barnevernslederen mener at det er nødvendig og skriver et vedtak. Mm. Og det vedtaket der blir ikke kvalitetssikret før det blir... Altså, barnevernslederen kan ringe til politiet og be politiet komme og hente et barn uten at det blir sjekket begrunnelsen for å gjøre det er sjekket opp av en utenforstående instans eller en person. En utenforstående instans, altså det er det du ville hatt inn? Jeg vil flytte makten fra barnevernskontorene til et mer kompetent, overordnet en institusjon som
kunne tatt de avgjørelsene der og sjekket etter ordentlig. Ja. Mm. Og gjerne også kontrollert av en domstol før man iverksetter. Ja. Fordi at, og sånn gjør man i andre land. Ja. Det er ingen, det er dette systemet vi har i Norge, hvor barnevernslederens underskrift er nok, det er ikke noe vanlig i andre land. Nei. For det, der vet de fleste myndigheter, fleste parlamenter skjønner at å gi så mye makt til et kommunalt kontor, det er skummelt. Ja. Og de vil da etablere en eller annen form for sikkerhetsventil som skal hindre, altså så godt som mulig hindre at det blir gjort feil. Ja, for så akutt kan det vel ikke være at det må skje på dagen, det der? De fleste akutte hentinger er, det er ikke akutte situasjoner. Nei. De henter akutt, de kaller akutt, men det er jo absolutt ikke noe akutt situasjon. Nei. Det er jo, jeg tror de henter nå ca. 1500 barn i året akutt i Norge. Ja. Og så mange farlige fedre som står med øks, er det ikke altså? Nei. Eller mødre som... Nei. Fordi det skal være akutt, det betyr egentlig fare for barnets liv der og da. Ja. Sånn at veldig mange av disse akutte hentingene er brudd på... Det er brudd på norsk lov og brudd på menneskerettigheter. Så du har noen ideer om hva som burde vært forandret i barnevernet? Ja. Disse akutthentingene... Det kan ikke fortsette. Nei. Fordi at de skremmer jo vett av unger. Ja. De skremmer vett av. Tenk om noen kom til deg, plutselig en morgen så kommer da politi på døra, og så henter deg ut. Nei. Selv om du er en voksen stor mann. Du kommer aldri til å glemme det. Altså, pappa ble hentet av politiet her, han hadde kjørt i fylla og stakk av greier og kom hjem. Jeg husker det så godt ennå. Han kranglet litt med dem. Det satt seg dypt i meg det, altså. Jeg tror det faktisk var med på å forme litt hvordan jeg ble også. Så det å få en sånn opplevelse når du er barn, det er ikke bra. Altså. Ja, det er veldig farlig. Ja, det er farlig. Og det er klart at du, hvis mamma står der og vil ha deg tilbake, og du vil til mamma bli revet fra hverandre sånn av... Jeg ble ringt opp av en som hadde en... Det var en mor og en datter som satt og spiste på en sånn campingplass. Ja. Og plutselig så kommer det fire uniformerte politi og holder morgen. Ja. Og så kommer det noen fra barnevernet og bærer datteren skrikende av gårde. Altså, det er så ekstremt. Og tar henne og skal ha henne til et beredskapshjem, altså, til fremmede. Og hun, denne lille ungen, skriker, mamma er snill, ikke sant? Så det hjalp ikke. Nei, altså disse situasjonene kommer til å, det er noe du aldri kommer til å glemme. Aldri var det. Så disse uthentingene på den måten må bare stoppe. Sånn at det er jo, altså, det er noen av de feilene de må rette opp, ikke sant? Ja, en ting er hva du gjør, noe annet er måter de gjør det på. Ja. Og dette med politi, uniform, hylende unger ut av mors fang, det har ikke noe med barns beste å gjøre. Nei. Tvert imot, det skaper traume for livet. Ja, det er helt sikkert. Det du sier. Ja, det gjør det. Og da... Når du blir behandlet sånn av myndighetene, så jeg vet ikke hvem du vil legge skylda på etterpå da, om du har så god forhold til myndighetene etter det. Det skaper jo en avstand mellom folk og myndigheter. Ja. Altså mangel på respekt for det offentlige. Mm. Og det er jo ikke noe bra for et land. Absolutt ikke. Alt som skaper mer avstand nå mellom myndigheter og personer. Vi trenger ikke det, Norge. Nå er det nok. Politikerforakt og myndighetsforakt, vi trenger ikke mer av det nå. Nei, for nå er det med strømmen her, og det er så mye nå, så den forakten, den begynner å gå over til noe annet. Nå må vi ha tillitsbygging, og vi må kunne stole på at myndighetene hjelper oss og ordner opp. Hvis ikke, så kan vi ikke ha sånne, fordi jeg skal jo være foreldrene våre på en måte. Ja. Ok, ja, men da, vi vil nå. De er det. Ja, men vi... De må jo... Men vi er... Ja. Det har jo noe med respekt å gjøre. Ja, vi blir behandlet som små barn, som ikke... Jeg føler, jeg er jo voksen nå, jeg har ikke hatt noe problem med barnevernet. Nei, det tror jeg er...
Men det er trist, fordi at de, for det er jo også viktig, ikke sant? Det er viktig, og det er jo veldig mange som da i noen perioder sliter litt. Det kan være alt mulig. Det kan være skilsmisse, det kan være miste jobb, ja, ja, men det er mange, ja, ja. Mange ting som skjer i menneskers liv. Jeg tror kanskje ikke det finnes det perfekte hjem. Det er alltid noe, ikke sant? Det er ting som rammer unger. Ja. Og veldig mange av disse som kommer i konflikt med barnevernet, de har jo oppsøkt barnevernet for å få hjelp. Ja. De tror de får hjelp, ja. Og så opplever de at det er ikke hjelping som foregår her, det er kontroll. Ja, og det er disse avhørssituasjonene de sitter i, og de er ikke klar over at de sitter i et slags avhør. Og jeg har jo, altså hvis du sitter i avhør hos politiet, så vet jo hva du er sikta for, du vet hva du risikerer, alt sånne ting, og alt ting er helt klart på bordet, men her vet du ikke egentlig at du sitter i et slags avhør, og konsekvensene når du blir tatt av politiet er jo at du selv blir puttet i fengsel. Det er ikke så ille. Men det å miste barnet sitt, det er altså så... Det er jo mye verre enn å bli puttet i fengsel selv. Ja, det er det. Ikke sant? Trauma, du vil jo aldri få et ordentlig, lykkelig liv etterpå. Nei, det er sant? Ikke sant? Det er helt... Det er hjerterått. Ja. Det som foregår mange ganger, altså. Så både foreldre og barn blir traumatisert for livet av det? Og det er jo mye selvmord. Mm. Både blant foreldre og barn. Ja. Dette skal jeg likte å sette tall på, altså. Det er jo, det finnes tall. Så det du finnes får, tall, ja. Ja, det finnes tall. Mm. Du får skaffe en person som kan gi deg en tall. Ja, du skal si det til meg etterpå, hvem som kan tall. Ja, jeg skal fortelle hvem du kan snakke med, som kan ha mye kunnskap om disse tingene. Ja, for det tall er viktig her, for du sa, ok, de gjør ikke noen analyse selv, men kanskje vi kan gjøre en slags prøve å gjøre en analyse andre folk, da, om hva som er konsekvensen av det som foregår her? Altså, jeg er menneskerettighetsjurist, og det som jeg ser, og som gjør at jeg sier at det er brudd på menneskerettighetene, er jo at det er brudd på noe som heter minste inngrepsprinsipp. Ja. Og hvis du husker under koronaen, ja. Så fikk vi ofte fra myndigheten høre dette, de beskrev avveiningene når det gjelder å stenge av, og at man skal ha en profesjonalitet. Hvis du skal nekte folk å gå på jobb, så må du være en veldig sterk grunn til at hvis myndighetene skal nekte deg å gå på jobb, forlange at du skal jobbe på kontoret hjemme, så skal det være en tilsvarende sterk grunn, begrunnelse. Det skal være en forholdsmessighet mellom det inngrepet som er å nekte deg å gå på jobben, og det man skal oppnå, nemlig stoppe korona. Det er en balanse. Okay. Proporsjonalitet. Ja. Og det som de holdt på med da, var en sånn balanseringsøvelse. Da, hvor belastende er det for denne personen at vi bestemmer dette fra myndighetenes side, som begrenser handlefriheten, som er et inngrep i den personlige friheten, Og i forhold veid opp mot det som man skal, det som gjør at det er nødvendig å gjøre det. Altså veier. Jeg synes jo personlig. Og det samme må du gjøre når du skal ta et barn. Hvis du skal hente et barn ut, så er det et enormt sterkt inngrep i barnets og foreldrenes liv. Ja. Og da må du ha... begrunnelsen er veldig sterk, så det må være veldig alvorlig forhold som gjør at du gjør det. Og da kan du ikke komme og si at det er dårlig blikkontakt eller sånne ting, eller dårlig matpakke. Nei. Eller at du mater barnet med ris med hendene. Altså, det er ikke, og det er da brudd på menneskerettighetene. Det er et uproporsjonalt inngrep i den private sfæren. Jeg kan godt sette den tilbake, så du får du kan lene deg tilbake hvis du vil. Du kan få en sånn. Sånn. Ja. Ja. Ikke sant? Sånn at det er akkurat den samme bestemmelsen, artikkel 8 i MK. Så du synes de var flinkere under korona enn det de er i barnevernet, altså? Barnevernet skjønner ikke at de skal ha den profesjonalitetsvurderingen. Nei. Det er ingen som forteller dem det heller. Sentrale barnevernsmyndigheter forteller ikke de lokale barnevernskontorene
at det gjelder at, at de er forpliktet under artikkel 8 i EMK, som stiller et krav om forholdsmessighet, proporsjonalitet, mm. når myndighetene griper inn i folks privatliv. Mm. Men helsemyndighetene, de gjorde det helt riktig. Ja, ikke følge meg, men ok. ja. Nei, altså, det, da kan man vurdere om de... Altså, ja. Og at det gikk for langt. Ja, ja, ja. Mm. Man bør ikke være enig i selve konklusjonen. Avveiningen nei, hele tiden. Nei, nei. Men det at man er opptatt av at det skal være en rimelig forholdsmessighet mellom ja. den belastningen vi nå på våre tiltak påfører folk. De prøvde i hvert fall. Og det. Jo, de gjorde det. Ja, ok. Ja. De snakket om det. Ja. Og så kan man se at om de da veide riktig eller ikke, det er en annen sak. Ja. Men hvis jeg tar ditt barn fra deg, så dere kommer og røsker barnet ut av ditt fang og sier at nå skal vi hente barnet. Mm. Og så må det veies. Mm. Det må også være et proporsjonalt inngrep, sånn at da må det du utsetter det barnet for av risiko for alvorlige skader og så videre, må være tilsvarende alvorlig. Mm. Og dette er det da ingen hos de sentrale barnevernsmyndigheter som går ut og forteller de lokale barnevernskontorene. Mm. Det er de egentlig forpliktet til å gjøre. Mm. Det kan ikke ta barn hvis ikke det er veldig tungt, sterke grunner til å gjøre det. Nei. Dere må følge menneskerettighetene og følger kravet til proporsjonalitet. Men du har jo blitt utvalgt av norske myndigheter til å jobbe i Strasbourg, så du må jo ha noen kontakter i disse myndighetene som utvalgte deg ut den gangen. Går det ikke an, er det ingen vei inn der å få snakke med noen? Eller? Ja, hæ? Jo, altså jeg får snakke med dem. Ja? Ja, jeg har sikkert vært hos fire statsråder. Ja? Og det var hos Erna Solberg også. Ja. Og jeg har vært på Stortinget, jeg får snakke med dem. Ja, så det er derfor du mener at det er en eller annen, et eller annet som skurrer deg med en eller annen lov langt oppe i systemet der som sier at norske barnevernet er bra og vi skal ikke røres. Ja, altså de hører jo på, de er høflige ja. Og sånt, men de tar ikke hensyn ikke til det jeg det sier. Ikke de tar ikke hensyn til det jeg sier. Nei. Men de er høflige og hyggelige. Ja. Og så, når da dette skjer, det samme skjer hver gang. Ja. For da har statsråden fått seg en liste fra departementet over de tingene som man nå arbeider med ja. For at dette skal bli bedre. Ja. Så da vil statsråden, barneministeren, si at dette jobber vi med. På et sånt møte vi ja. Jobber med, og nå skal jeg fortelle dere hva vi holder på med. Vi gjør sånn, og vi skal lave mastergrad, og vi skal sånn, og sånn, og sånn. Ja. Og det... Så tusen takk, det var veldig interessant, og takk for møtet. Sånn at, og de tør ikke la være å møte folk som kommer og har noe på hjertet. Det går an å få møte, men de tar ikke hensyn til det du sier. Så det de egentlig vil bare utdanne disse folka litt høyere opp med mastergrader og sånne ting i omtrent det samme ja, hvis måten å tenke på? Makt, altså når problemet er makt, ikke ja, sant? Ja. Som jeg sier. Ja. Altså at man har en slags... En myndighet som ikke kontrolleres ordentlig til å bestemme over andre mennesker. Og en myndighet som er så sterk, ja. Så inngripende. Og med myndighet til den type inngrep, ja. Og det ikke blir kvalitetssikret, kontrollert godt nok. Ja, så er det nødt til å bli feil. Og dette bare fortsetter år etter år. Ja. Jeg snakket med en utenlandsdiplomat, Som fortalte at det utenlandske diplomater var mest rystet over i norsk barnevern, ja. Det var at når en norsk domstol, for eksempel en lagmannsrett, på bakgrunn av en rettsprosess som er balansert, konkluderer med at barnevernet i den og den kommunene har begått alvorlig overgrep mot en familie og et barn, så skjer det ikke noe etterpå. Nei. Det fortalte diplomaten, det er det vi er mest rystet over. Altså en vurdering av en domstol ja. Får ingen konsekvenser. Så det er ikke domstolene som er problemet her?
Altså det er vel sikkert medvirkende. De er med på en del problemer, de også. Men, ja. Men altså, det var det disse var mest rystet over. Ja. Sånn da. Sånn da. Jeg ser Chris sitter og justerer litt på lyden hele tiden, skjønner du? Fordi, jeg sitter og forandrer hele tiden. Ja, du vil plutselig bøye deg unna og sånn. Ja. Ja. Men i hvert fall så det var det han fortalte, at de utenlandske diplomatene er mest rystet over i det systemet, at selv når en dommer, ikke sant, konkluderer med så alvorlige påstander, ja. Så fører det ikke til noe. Det er ingen unnskyldning, ingen advarsel til de som er ansvarlige, ikke noe, og praksis kan bare fortsette som før. Det betyr, altså det har ingen... Det er urørlig, det er untouchable. Sånn at, og det synes disse diplomatene som jo er involvert i norske barnevernssaker, altså barnevernssaker for det at... Deres statsborgere. Mm, mm. Ja. Sånn at de... Og det er interessant. Men du sa deres statsborgere. Har altså norske myndigheter lov til å gå inn og ta barna til utenlandske statsborgere? Er ikke det litt spesielt? De har jo da... Ja, det er spesielt. Men de gjør jo det også. De gjør det. Mm. For de har ansvaret for... Ja, dette er jo just da som jeg må tenke på. Men, men de har... Ansvaret for barn som bor i Norge? Ja. Mm. Så de har barn som har det dårlig. Og det er klart, hvis en fra Jugoslavia, en fra Polen, driver og mishandler et barn, så må du kunne gå inn og gripe inn. Og sånn vil man kunne ha i andre land også. Ja, jeg skjønner på en måte det. Ja, hvis det blir begått ulovligheter og lovbrudd mot noen, så må de gripe inn uansett om de er utenlandske statsborgere. Ja, det forstår jeg. De må det. Ja. Ja, det forstår jeg. Men det å ta et barn, det blir jo litt spesielt siden det kanskje er et utenlandsk barn også. Ja, de gjør jo. Det var jo nigerianske prostituerte, da, det var noe som klaget, og da tok de da babyen, ja. Og så sendte de mor hjem til Nigeria. Og så ble barnet her. Utvist barnet her hos fosterforeldre. Det er litt det sånn... Det var et problem. Sånn justmessig er det litt sånn spesielt, synes jeg. Det er moralsk, i hvert fall. Ja. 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 Det er en slags overordnet... Altså, barnevern er... Det er noe merkelig. Det er veldig mange andre myndigheter som er veldig redde for å gjøre noe mot barnevernets... Hva slags myndigheter tenker du på? Sykehus, for eksempel. Ja. Jeg har vært borte i saker hvor en person, eller et barn da, havner på sykehus, og barnevernet har bestemt at mor ikke skal komme på besøk, og betaler da vakt på sykehuset sånn at mor ikke skal komme på sykehuset. Og dette godtar de. Og du har også unger som, altså nyfødte som blir hentet på fødeavdelinger, hvor jordmødre og sånn er med på å legge til rette for at barnet skal bli hentet av politi og barnevern. Så barnevern har en slags overordnet myndighet over både sykehus og... Har de politimyndighet i seg? Det har de ikke, men indirekte så har de det. Og politiet er jo en slags håndlangere for barnevernet. Ja. Ja. Ikke sant? De reiser jo når du sier må du komme og hente Bjørn. De stiller ikke spørsmål ved det. Det gjør de ikke. Nei. Og de vurderer ikke da om det er grunnlag for det. Nei. Og noen av de verste sakene er jo flyktningefamilier. Ja. Hvor du flyktning, de kommer fra Middelhavet, fra en situasjon som... Ja, og de kommer til Norge og de har mistet alt, ikke sant? Ja. Det eneste de har er barna. Ja. Og så prøver de å finne ut... De tror det er trygge. Og er glad for å komme til trygghet. Ikke sant? Og så plutselig så kommer de uten forvarsel, så kommer det, dette skjer, så kommer det altså politi i uniform og barnevernet inn og bærer ungene deres skrikende ut, og da har de
mistet alt. Det har det ikke noe igjen. Så den trygge havna var plutselig ikke så trygg? Og dette er også FN-flyktninger, hvor som eksempler på det, FN-flyktninger som ikke fikk noe valg, de ble sendt til Norge. De fikk ikke velge landet? Nei, de kom, ble sendt til Norge, og var kanskje glad for det da. Ja. Og så visste de altså barna sine, fordi at de klarer ikke å tilpasse seg, eller skjønner ikke, eller... Ja, for det er andre kulturer har helt andre barneoppdragelser, ikke sant? Og det må vi, vi må kunne respektere det. Vi kan ikke tro at vi er vet best på andre ting. Vi, er, vi har noe av det der besserwissen-komplekset. Ikke sant? Vi har, vi har det. Jeg vet det på mange ting. Men det er som jeg sier, vi er jo snille og... Men altså, vi er jo egentlig snille. Mm. Men vi har en stat som er ganske sånn... vi er litt naive i forhold til at myndighetene... Er det fordi vi har for god råd? Er det fordi vi har for god råd? At staten har for mye penger? At den blir slags... Altså, det, de kjører jo på med ansatte i barnevernet. Det er jo fordi vi har mye penger. Ja. Og det er jo et eller annet sted hvor det er flere ansatte i barnevernet enn fastleger i en kommune. Ja. Og det... fastlegene tar seg av hele befolkningen, hele kroppen. Og så, barnevernet tar seg bare av barn som har det vanskelig. Ja. Så det henger jo ikke på greip. Det, blir, det er nok noe, noe av dette er at vi har mye penger. Vi har for mye penger. Ja, det er ikke sunt, vet du, å ha for mye penger. Det er ikke det. Nei, men nå blir det snart fattigere tider. Men staten har jo nok. Men det er bare borgerne som får dårligere. Men vi skal nok ta vare på... Men jeg tror barnevernet kommer til å få stor del av budsjettet fortsatt. For det at det er ingen som tør å touche det ordentlig, ikke sant? For da tar man de sårbare barna, ikke sant? Stakkars. De må vi ta oss av, og da må barnevernet ha mye penger, mye ressurser. Og så er det jo veldig lite åpenhet om hva som egentlig foregår. Ja. Det er lukket. Det er jo noe av problemet at et kommunestyre som sitter og bevilger penger til barnevernet, de vet ikke egentlig hvordan barnevernet opererer. Arbeidet foregår. For disse dokumentene i en barnevernssak, de er de hemmelige? De er hemmelige. Ja. Så vi får ikke se ordentlig hvordan de jobber? Ikke rådmannen, ikke ordfører. Ingen vet egentlig hva barnevernet driver med. Nei. Sånn at, og det som skjer er jo av og til at noen da går til politikere og sier her er barnevernet er på ville veier, her er det de har gjort sånn og sånn mot en familie. Mm. Og hvis rådmann eller ordfører eller noen fra kommunens administrasjon går til barnevernet og sier at her er det et eller annet problem, så kan barnevernslederen si at jeg har full kontroll og dette er en misforståelse og vi håndterer dette veldig bra. Mm. Og ingen kan kontrollere dem, ikke sant? Ingen kan kontrollere dem? Ikke ordentlig. Altså fylkesmannen er jo, eller statsforvalteren, er jo en kontrollinstans. Mm. Og de, men de har ikke kapasitet til å foreta en ordentlig kontroll. Nei. Tilstrekkelig kontroll rundt omkring. Og det er også... Så det er kontroll med barnevernet er en stor utfordring. Mm. Og det som nå er tragisk i Norge nå, er jo at vi har det viktigste kontrollorganet er Statens helsetilsyn, som da de går ut, de undersøker, gransker, skriver rapporter. Ja. Og de har nå slått alarm flere ganger. Men det blir heller ikke tatt hensyn til, så staten tar ikke hensyn til advarsler fra sitt eget viktigste, øverste kontrollorgan. Og det er virkelig ikke bra. Ikke fra domstol, ikke fra helsetilsynet, ikke fra Strasbourg, de tar ikke... Nei. Så da... Vet best. Og hva er det som gjør at du er i en situasjon hvor du synes at du vet best og ikke behøver å ta råd eller korrektiver. Mm. Det er jo når du har makt til å bestemme. Det er makt som gjør at man utvikler sånne kulturer. Mm. Ikke sant? Mm. Behøver ikke ta kritikk. Du behøver ikke ta hensyn til andre meninger. Du kan meg alene vite. Mm. Vi gjør sånn som vi gjør. Og mener at det er best.
Sånn at det er der problemet ligger, at du har fått lov til å holde på i fred bak lukkede dører. Mm. Og formålet er bra, ikke sant? Det er ingen som formålet er å beskytte barn mot å bli dårlig behandlet. Mm. Det er utmerket. Mm. Men så men bak disse lukkede dørene så foregår det jo også uforstandige ting og feilvurderinger. Mm. Og hvis det ikke blir korrigert, så kan det bare fortsette. Vi behøver ikke høre på noen. Det er det skumle med dette her, og det er makt som ikke kontrolleres forsvarlig. Mm. Og det problemet er det ingen som vil snakke om. Fordi i Norge så er makt, ikke sant? Det er ikke noe pent å snakke om makt, ikke sant? Mm. For makt har de. Makt, de har makt. Ja. Kanskje den aller største makten av alle. Det er mer makt finnes nesten ikke, ikke sant? Nei. Enn du har forvaltet, enn du har i en barnevernsleder. Nei. Som kan bare... Ta barnet ditt. Bestemme, hente akutt, sende til fremmede. Ja. Nei, altså det, hvis jeg skulle valgt mellom å gå, hvis jeg hadde hatt et barn, så hadde jeg heller gått 5 år i fengsel enn å bli tatt fra barnet mitt. Ja. Så det betyr at barnevernet har egentlig større makt enn det politiet har? Ja, fordi at politiet fordi kontrolleres av domstoler i større grad. Barnevernet blir ikke kontrollert. Mm. Så de må ha med deg og spørre deg, Gro, fordi du har noen ideer om hva som bør forandres? Ja, jeg har det. Mm. Men nå begynner jeg snart å bli... Gå ut på dato. Ja, det var bra du kom innom før du gikk helt ut på dato. Du var snart ut på dato, så da får noen andre overta. Ja, er det mange som er involvert og er interessert i å prøve å drive dette fremover, eller har de gitt opp disse 150 som skrev under den gangen? Det er litt forskjellig, jeg vet ikke hvor mange det er. Det er ganske mange som skjønner at systemet må bli bedre. Mm. Det er det. Når kommer Bollywood-filmen, vet du det? Nei, vet jeg ikke. Mm. Det var noe snakk om at den kom i mai, men nå tror jeg det... Jeg vet ikke. Så den er mai? Ikke lavet. Den er ikke lavet? Jeg vet ikke. Jeg skal ta og sjekke opp når jeg kommer opp og får tilgang til PC-en. Eller tar du det her nå, Chris? Han tar det på PC-en der nå. Ja, nei, jeg vet ikke. Ja, Gro, føler du at du har fått sagt... Jeg har ikke mer på hjertet. Nei, nå får det være nok. Tusen takk for at du endelig kom, Gro. Det var veldig hyggelig. Jeg hadde lyst til å snakke om dette barnevernet, for det er et av de største norske problemene. Og jeg tenkte at hvis vi først skal snakke om det, så tenkte jeg at du var den beste å snakke med. Men du skal få et par andre folk å snakke med, som også gi deg noe tall. Mm, kan gi meg noe tall, ja. For det er også viktig. Ja, det er faktisk veldig viktig, de tallene. Mm. Tusen takk, Gro. Takk for meg. Ja, ha det. Ha det.